Da har vi lært hvor mye varme vi trenger for å varme opp et stoff. Vi har brukt en formel som er Q er lik varmekapasitet stor C gange temperaturendring. Eller så har vi brukt også en formel som er liten C som er spesifikk varmekapasitet gange massen på stoffet og gange temperaturforskjellen. Det som vi skal snakke om nå, det er hva som skjer hvis det stoffet vi varmer endrer fase. Hva er en fase? Vi har tre forskjellige faser. Vi har fast stoff, væske og gass. Beskrivelse av et fast stoff, det er at molekylene er bundet tett sammen i en fast struktur. De står fast og kan nesten ikke bevege seg. I en væske så ligger de fortsatt ganske tett inntil hverandre, men de er frie og kan bevege seg. De er ikke koblet, de er ikke koblet til hverandre i en fast struktur. De kan bevege seg. Og i en gass så kan molekylene rive seg helt løs fra hverandre. Da er det stor avstand imellom.